Så i oppgave 3.5 så har vi en kostnadsfunksjon og en inntektsfunksjon med antall fat, millioner fat olje som vi skal produsere. Så oppgave A viser at fortjenesten er gitt ved f av x er lik minus 60 an pluss 60x minus 500. Fortjeneste er det samme som inntekter minus kostnader. Så f av x er da lik fortjenesten i av x minus k av x. Så setter vi inn for i av x, så får vi 100x minus parentes k av x, som er da x i annen pluss 40x pluss 500. Sett minus x, det blir da minus x i annen pluss 100x minus 40x minus 500. Det gir minus x i annen, 100x minus 40x, det er pluss 60x minus 500. Det var det vi skulle vise. Da har vi tegnet opp funksjonen her. Sånn som det ser ut, det er jo da en andre grads funksjon, f av x. Så dette her er jo da f av x. En parabel. I oppgave B så skal vi regne ut når f av x gir null fortjeneste, og det ser vi jo. Det er jo punkt ved x lik 10 og x lik 50 millioner. Men vi skal regne ut. For å finne ut når f av x er lik 0, så setter vi da opp ligninga. F av x er lik 0. Så setter vi inn for f av x. Det blir da minus x i annen pluss 60x minus 500 er lik 0. For å gjøre det litt enkelt for meg selv, så ganger den her med minus 1, for da får jeg x i annen minus 60 pluss 500 er lik 0, og det skal være x der. Her må jeg bruke ABC-formelen, hvor a er lik 1, b er lik minus 60, og c er lik 500. Da får vi x er lik minus b da, som er minus minus 60, det blir 60 pluss minus kvadratrota av 60 i annen minus 4 gange 1 gange 500 dele på 2 gange 60, som er a da. Da får vi at dette er 60 pluss minus, og så nå må vi bruke litt kjapp hoderegning, 60 annen er 3600. 4 ganger 5000 er 20000, så vi tar minus 20000 her, minus, det skal da være 500 der, så det blir minus 2000 der, sorry. Og en null for mye der. 2 ganger 60 er 120. Nei, 2 ganger 60, nei, hva råter jeg? Det er 2 ganger 1 her. 2 ganger 1, beklager. Fort gjort, lang dag. Sånn, da får vi 60 pluss minus 3600 minus 2000, minus 2000, det er 1600, det er 40. Kvadratrot av 1600 er 40. Så delt på 2. Det gir at x er lik 60 pluss 40 delt på 2, som er lik 60 pluss 100 delt på 2 er 50. Eller x er lik 60 minus 40 delt på 2, som er 20 delt på 2, som er 10. Så x er lik 10 eller x er lik 50. Så da brukte vi ABC-formelen for å regne ut på den. Så skal vi da gjøre noe interessant. Det er jo sånn at når vi har en fortjeneste, så ønsker vi å velge den produksjonsmengden, altså antall millioner fat vi skal hente ut her, som optimerer
fortjenesten, altså som gir maksimal. Og det er jo åpenbart det punktet her. Og vi ser jo, og det er blotte øynene, at det er 400 millioner kroner. Men vi kan da lese av på grafen, så ser vi det at det er for x lik 30. Maksimal fortjeneste ved x lik 30. Men vi skal regne ut fortjenesten, og da betyr det at vi skal sette 30 inn i f av i funksjonen i fortjenesten, som er da lik minus 30 opphøyd i annen pluss 60 ganger 30 minus 500. Hva blir det? Jo, 30 i annen, det er minus 900 pluss 60 ganger 30, det er 1800. Minus 500. 900 pluss 1800, det blir 900. Minus 400, minus 500, det blir 400. Som vi også leste av på grafen.